velkommen til Kunstplass og denne samtalen om ubehaget i møte med kunsten. Det er arrangert sammen med Kunst på arbeidsplassen, i også anledning at Kunst på arbeidsplassen nå feirer 70 år. Så vi sitter i utstillingen Return to Center, og det er jo det vi nå skal diskutere. Det er da med Ingrid fra Kunst på arbeidsplassen, det er Kjetil, som er kunstkritiker, forfatter, etc., og Marie, som er kunstner. De vil få presentere seg litt mer etterpå. Jeg vil bare si altså sånn veldig kort, altså Kunstplass, vi er jo et visningssted som ønsker å skape rom for nettopp den undringen og diskusjonen, og gjerne også den stille ettertanken. Og vi har ofte en politisk skjev og også feministisk profil og perspektiv i utstillingene våre. Men ikke alltid. I dag gleder jeg meg veldig til denne samtalen, og jeg sier samtale, for det er ikke en debatt. Men dette er mer, vi ønsker å reflektere rundt noen spørsmål, og jeg tror dette kommer til å bli ganske av seg selv, for det, panelet her er utrolig kunnskapsrike fra sine forskjellige ståsteder. Men noen av de spørsmålene vi på en måte skal reflektere rundt da, er blant annet, altså hvilken kan kunst skape frykt og provokasjon, og kan det også være avgjørende for hvor, altså hva man velger å på en måte henge på en vegg da, og sier også kunst og sendes i retur noe om tiden vi lever i. Og denne utstillingen heter jo Return to Sender. Og jeg tenker også etter samtalen, så må dere gjerne være igjen, og da også gå og se på alle verkene, for alle verkene har jo sin historie. Jeg tenkte å, altså vi begynner med å, det var et komma med et litt sånn innledende spørsmål, og så tror jeg egentlig den samtalen mellom dere kommer til å flyte godt av seg selv. Og da tenkte jeg å begynne med deg, Ingrid Wisløff Aars. Du er jo leder for Kunst på arbeidsplassen. Så hvorfor har dere valgt å lage en slik utstilling i anledning deres 70-årsjubileum? Og jeg sier også litt om disse sånn historiske tendenser. For dere er jo en godt voksen organisasjon. Absolutt. Altså selve ideen til denne utstillingen har jo utviklet seg over ganske mange år. Og etter hvert som vi har sett at en del av den kunsten som vi formidler blir sendt i retur, på bakgrunn av at den har skapt reaksjoner, eller at man er redd for at den skal skape reaksjoner på arbeidsplassene. Vi leier jo ut kuraterte kunstutstillinger til bedrifter over hele landet, og har en stor kunstsamling på mange tusen verk som disse kuraterte utstillingene springer ut av, og vi ser en tendens til at de arbeidene, de kunstverkene som subtilt eller veldig direkte berører temaer tilknyttet intimitet, politikk, religion, blir avvist, fordi man frykter at disse kunstverkene vil skape ubehag hos bedriften, og vi tenker at det er viktig både fordi vi er kunstformidlere med denne tradisjonen og dette ønsket om å nå ut til de som ikke nødvendigvis ferdes i galleri- og museumsverdenen, at det er viktig at vi finner ut av den rollen vår. Nå er vi 70. Hvordan skal vi orientere oss i dette landskapet og i denne redselen for å krenke og denne redselen for å skape uro med kunst? All den tid vi jo har et arbeid å gjøre som kunstformidlere. Og tenker at vi er dette bindeleddet mellom det frie kunstfeltet og publikum der ute. Så derfor denne utstillingen og derfor denne tittelen og denne samtalen som vi håper kan bringe oss litt videre med litt kunnskap omkring den tiden vi lever i og kunstens vilkår.
Marie Sjøvold, du er jo, har jo et verk her i utstillingen som heter Midnight Milk. Det er det verket dere ser med en gang dere kommer inn døren. Og jeg tenkte at, og du er jo utøvende kunstner, kanskje du kan si litt om ditt kunstnerskap? Som mer sånn generelt, og som kjennetegner deg. Ja. Og også hvilke tanker du gjorde deg da verket ditt på en måte kom inn i den kategorien da, Return to Sender. Ja, jeg er fotograf, filmkunstner, og i mitt virke så jobber jeg med egentlig det å være menneskelig. Jobber med menneskelige erfaringer. Ofte i overgangsfaser i livet, i faser i livet hvor, de, ja, hvor det er en endring, da. Det er ofte der jeg går inn og lager serier. Og jeg har jobbet med tematikk som, eller jeg bruker både egne og andres erfaringer i de arbeidene jeg gjør. Og ofte så starter et arbeid egentlig med at jeg tenker at her er det noe vi ikke snakker om, eller her er det noe som er ubehagelig å snakke om, så la oss snakke om det. Så går jeg inn og lager en bildeserie. Jeg hadde jobbet med blant annet graviditet, morsrollen, søvn, traumer og minner er temaer som går igjen i en del av mitt kunstnerskap. Og det er klart når man jobber med den type tematikk, så er det jo vanskelig å ikke komme inn på et ubehag. Det er jo en del av det å være menneske, da. Men og jeg tenker når man jobber med menneskelige erfaringer, så er det også veldig viktig at man lager litt ladede bilder, da. Og bilder som da setter i gang følelser hos de som ser. Så det bildet som jeg har hengende her, fra Midnight Milk. Midnight Milk er en serie hvor jeg jobbet med morsrollen i forhold til hva det vil si å være kvinne og mor i dag, når jeg gjorde den serien. Og det begynte med at jeg snakket med ganske mange forskjellige kvinner om deres erfaring knyttet til å være mor. Og da var det en ting som gikk igjen, som var at det var en slags, man som opplevde en ambivalens da, mellom noe som skulle være veldig en tid som skal være vakker og lykkelig, samtidig som de også da kanskje opplevde det som veldig krevende og vanskelig å snakke om, den krevende delen av morsrollen. Så det er egentlig det jeg ønsket av å ta tak i. Og så mange av de bildene i Midnight Milk-serien, og også det bildet vi ser her i dag, har jo da en, man kan si at det inneholder en ambivalens, da det er en dobbelhet som gjør at bildet også kan tolkes i forskjellige retninger. Og sånn er det med alltid når jeg da, hvis jeg leter etter et, altså når jeg leter etter nye ideer og leter etter nye bilder, så er det den dobbeltheten da, eller den tvetydigheten som jeg leter etter, som også gjør at når de som ser bildene, at da, hva skal man si, når jeg slipper fra meg bildet, så er det ikke mitt bilde lenger, men da handler det om de som ser bildet og deres livserfaringer og referanser som påvirker hvordan de leser det da. Så jeg vet ikke om jeg skal si noe mer om det her bildet nå. Du kan komme nok inn på det igjen, tenker jeg. Ja. Ja. Men Kjetil Rød, tenkte at du har jo mange hatter, men du kan også på en måte i denne diskusjonen også kunne også ta et litt mer sånn fugleperspektiv, kanskje. Hvertfall på om du kan si noe om de tendensene, sånn som du ser det, hvordan folk forholder seg til kunst, da. Og den opplevelsen rundt kunst som kan krenke, og det med ytringsfrihet. Hvor er vi nå, hvis man da ser det litt sånn ja. Utenifra? Jeg kan begynne, siden det er såpass sånn, jeg kan si, ekstremt sammensatt. Problemfelt, da, eller utfordringsfelt, eller hva man skal kalle det. Og det begrenser seg jo på ingen måte til kunsten. Det er jo kanskje det jeg vil si som en slags sånn innledende ting, at dette med å krenke, og dette med at man kanskje i større grad blir fornærmet av det man hører eller ser, da. Det er noe som er et kulturelt
fenomen, ikke sant? Det handler om hvordan man, hva slags språk man bruker, og hva slags språk man forventer at andre bruker, og sånne ting. Så det, det er kulturelt anliggende. Så hvis disse tingene på en eller annen måte skal forandres, eller løses, hvis det er et problem, så må man se på det så på, i et mye større bilde, da. Men jeg har lyst til å si også innledningsvis, bare sånn for å være veldig konkret, da, noe som er liksom ekstremt symptomatisk for den tiden jeg er i, og det er det jeg faktisk tenker på, at du stilte meg et spørsmål, og det er det at jeg er faktisk litt bekymret for å si noe feil. Ja. Ikke sant? Og det, det er et sånt symptom på den tiden jeg er i, da. Fordi alle disse problemene som veldig lett oppstår, er jo fordi noe veldig positivt skjer. Ikke sant? Det er jo det at man får en større representasjon av minoriteter, man får en større nyanse i forhold til religion, hudfarge, etnisitet, ideer og så videre, da. Kjempebra. Alt dette er jo en sånn del av en frigjøringskamp som begynte med den franske revolusjonen, kanskje, eller civil rights movements-bevegelsene på 60-tallet. Men nå er det også sånn at det ikke bare handler om frigjøring, men det handler om en eller annen form for identitetskamp, da. Hvor man forventer at andre skal bruke visse ord, eller anerkjenne din identitet på visse måter, og hvis man ikke gjør det, så oppstår det fort problemer. Og helt avslutningsvis, da, så kunne jeg altså si at de problemene gjenspeiles i høyeste grad i både kunst og utenfor kunsten, og det er da en ganske sånn polarisert og giftig debattkultur til tider. Det pluss en slags angst for å si noe feil, er jo vrient. Men man vil ikke miste av synet, da, det som jo er utgangspunktet. Og det er jo en form for større, eller en bedre representasjon av alle, ikke sant, minoriteter og så videre. Egentlig en sånn form for frigjøringskamp som har beveget seg videre, men som på en eller annen måte har skapt en del andre utfordringer. Ja. Ingrid, hva tenker du når du hører Kjetil se det store bildet i forhold til hvordan dere jobber? Jeg tenker at det er veldig interessant, fordi altså, våre bedrifter er jo ikke alene å kjenne på et ansvar når de velger den kunsten de skal omgi seg med, og det visuelle språket de skal formidle til omverdenen gjennom, gjennom den kunsten de kommer med. Og veldig ofte så opplever de at de, må, at de kjenner på at de skal ta stilling når de har valgt noe. Jeg tenker sånn, her i denne utstillingen så har vi flere arbeidere som har politiske undertoner, og bare de har bildet av Jens Johannessen sitt kors, ikke sant? Da har man jo på en måte allerede beveget seg inn i noen verdier, tatt stilling til dem overfor kanskje en ansatte i forhold til besøkende samarbeidspartnere. Det er ganske komplisert, og det er jo også et minefelt for oss, fordi vi skal også trå varsomt, og vi skal jo på vegne av kunstneren ta vare på integritet der, og så har vi driften sin integritet, og disse to verdenene møtes av og til i et sånt voldsomt krasj. Så jeg synes det er veldig relevant å trekke dette her litt ut fra bare liksom det visuelle kunstfeltet og der vi står, og se på mer disse, den generelle tendensen der ute, til at vi er redde for krenkelsen, og at vi nesten ikke tør å snakke om det. Det er kjempeskummelt. Og skremmende, for jeg tenker sånn, kunsten er i det hele, hun eller han etter hvert blir preget av det også, sånn at det påvirker arbeidet direkte, eller om man klarer å få lov å være i den boblen, altså hvor vi andre rundt tar litt den kampen, eller jobbe med den formidlingen og være i den dialogen. Det er jo skremmende i det, på en måte. Ja, og det er det som er skjedd. Den der, det som kanskje er krypelig på denne selvsensuren, da, kanskje er det skumle i det. At man tenker kanskje at vi har ytringsfrihet og at vi står fritt, men samtidig så er det denne, ja, på grunn av at det oppleves som det er mye lettere å bli krenket, da. Eller at vi i hvert fall, ja. Så det kan jeg være redd for, at det er en sånn selvsensur som man nesten ikke merker engang, som kan snike seg på, da. Og kanskje over tid. Ja, at det er den frykten for det. Og kanskje også i forhold til de verktene som ja, nå har jeg da opplevd at det er mine verktøy som har vært sendt tilbake. Og da lurer jeg på om, er det
i frykten av at det skal krenke, eller er det fordi det faktisk har krenket noen? Og der tenker jeg det en ganske stor forskjell, da. For hvis vi hele tiden skal være redd for at noen skal bli krenket, da har vi tatt litt, altså. Eller, ja, det er ganske skummelt. Jeg tenker at man, i hvert fall i en sånn setting som vi forholder oss til i møte med disse bedriftene, så er vi nok, dette er en veldig profesjonell arena, liksom, hvor man har på seg noen masker og ikler seg noen roller som er veldig på overflaten av det hele, og når man, sånn som dine arbeider, hvor du går veldig inn i det teamet, og som snakker om den ambivalensen, og dette er litt sånn skjøre, så kan det nesten bli veldig så voldsomt som et veldig sånn tydelig, la oss si, politisk verk. At når det blir såpass personlig og nært, så føles det ubehagelig at det skal være litt offentlig, altså sosial zone, ikke sant, hvor alle skal være og kommer utenlands besøk, og altså det er veldig sånn. Ja. Nei, jeg må jo si at kunsten inneholder, kunstscenen både historisk og i dag, inneholder jo ekstremt mye mer provoserende verk da, enn det som henger her. Bare sånn, for å si det, jeg synes jo at ditt verk, selv om det liksom omhandler morskap og intimitet, nakenhet, så er jo det veldig sånn poetisk og sånn vart og diskret, da. På en måte, det er ikke sånn konfronterende og voldsomt, da. Det er jo egentlig bare vakkert, tenker jeg, da. Ja, akkurat det har litt problemer, skjønner jeg, hvorfor det skulle være støtende. Særlig siden mors omsorg for barna er en sånn arketype som jo er veldig viktig, da. For alle, fra Erna Solberg i nyttårstalen til andre ting, altså. Ja, for jeg som lurte jo har tenkt en del på det i forhold til, ja, snakke litt høyere. Og når jeg først fikk vite om det, så tenkte jeg først at jeg er det fordi det er et bilde som ser ut som amming, som jo for noen er på en måte for intimt å ha i offentlig rom. Men kan det også ha med, sånn som du sier, at det er jo et sånn øyeblikk mellom mor og barn som er veldig nært og intimt, men så har det jo også et sånn mørke i seg, det er på en måte kapslet inn i mørket. Kan det også bli at det kanskje trigger noe hos noen av noen assosiasjoner til, jeg vet ikke, noen dårlige assosiasjoner, da. Samtidig som, jeg tenker også at det har med den konteksten det blir sett i, da, sånn som dette er et kontorlandskap. Kan det da ha noe med at at vi på en måte skiller arbeidslivet og det private livet såpass mye, at når man liksom blir møtt av et såpass intimt bilde og et intimt øyeblikk mellom mor og barn, så blir man kanskje påminnet på det man har forlatt, eller den tiden man bruker, at det er et skille der. Altså, jeg vet ikke hvorfor, men jeg prøvde å forstå hva som er støtten av det. Ja, det kan hende at det handler litt om begge deler, ikke sant? Det er et internasjonalt orientert firma som får gjester fra utlandet som ikke har det samme synet på amming i offentlig rom, eller altså, hva vet jeg. Og også at det handler om dette litt sånn, ja, private, som du sier, som man har lagt fra seg når man kom på jobben, og at jeg blir påminnet, det kan være vanskelig. Men så er det et eller annet interessant i at et så forsiktig og poetisk skildring av naturlig bånd mellom mor og barn kan være så vanskelig, er vanskeligere å forholde seg til enn en del av disse andre glorete, veldig sånn avkledde, for å si det sånn, i overført betydning, bildene vi ellers strør om oss med, og som vi skal ha rundt oss i det daglige og på arbeidsplassen. Altså, at det er noen ideer som vi har stusset over, på en måte. For det er jo noen arbeider i utstillingen her som forstår at sånn umiddelbart kan skape litt reaksjoner, altså vi har noen arbeidere av Vanessa Bell med liksom seksuelle undertoner hvor det liksom velter frem et slags mørke og forfall, og her kan man jo godt forstå at særlig hvis man ikke har de kunsthistoriske referansene også, at det er litt komplisert, men vi synes det er veldig interessant å se på nettopp de verkene som har en sånn subtilitet i seg, og så Ingrid Eggen, ikke sant, en annen fotograf som er representert på utstillingen her, og disse hendene hennes som hun fremstiller som noe sånn skulpturelt, og det er litt sånn vakre, men likevel vonde og fordreide og forknyttet som bare blir for voldsomt å forholde seg til, ikke sant? Hva er det? Så er det vel litt, hvis man går på en utstilling, eller man sitter hjemme med en fotobok, så er det jo også en slags sånn, man inngår en slags avtale med seg selv om at, ok, nå skal jeg bli berørt, eller nå skal jeg bli påvirket på en måte som er det alles offentlige rom, da, hvor man kanskje blir mer
og veldig, fordi man ikke helt klar kanskje for det man skal se, eller ikke helt forberedt. Så jeg vet ikke om det kan ha med det også. Men det vel en ting, altså, i hvert fall for dere da. En arbeidsplass er jo på en måte nøytral, og ikke engang de forskjellige stedene på en arbeidsplass. Det en stor forskjell på toalett, kontor, et sted hvor du liksom kan be, meditere, hvile, ikke sant? Og kantine, altså. Og bare den ideen som jo har kommet opp i en del situasjoner, blant annet med Vanessa Beards verk i regjeringskvartalet, ikke sant? Bare den egentlig, som jeg har en viss forståelse for, bare den ideen om at du må se et verk der en slag, er jo i og for seg en essensiell del av hvordan det verket skal vurderes i sammenhengen. Fordi det å oppsøke et verk da, eller å oppsøke en utstilling i et galleri, er jo annerledes enn å på en måte tvinges å si, til å se da. Så jeg skjønner jo det at det blir en annen type setting, liksom. Absolutt. Så, ja. Ja, hvordan skaper det engasjement da hos arbeidsplassene for å gi, for å prøve å skape det rommet på ytterpunktene? Ja, altså det handler om å opprette en slags tillit, tenker vi da. Altså at vi kommer jo inn i deres verden, og de må ha forståelse for hva den handler om, og de kodene og altså, disse ulike verdenene som skal møtes. Og så begynner man sånn, litt, kanskje litt i det forsiktige, og så håper vi at vi etter hvert kan åpne opp for litt mer toleranse sånn, gradvis. Men det med å hele tiden skape fortellinger med disse utstillingene, fortellinger som endrer seg fra sted til sted, er ganske avgjørende. Måten vi også selvfølgelig skriver om og snakker om og prøver å få i gang dialoger ute på arbeidsplassen der disse menneskene jo faktisk befinner seg og omgir seg med kunsten, det er veldig viktig. Altså, jeg tror vi må liksom ta det skrittet inn, ikke være så veldig redde for å ha en fot i kunstfeltet og en annen godt plantet der den kunsten faktisk skal virke. Ja, men det er et prosjekt som tar tid, og som ruller og går, og som også har endret seg veldig, ikke sant? Fra vår grunnlegger Harry Fett kom med reproduksjoner av kjente renessansemalere, og sånn skal vi lære med renessansen, ikke sant? Til der vi er nå, hvor bedriftene kommer til oss og skal ha en medvirkning, som vi jo ser på som bra, både for samarbeid og engasjementet, ikke sant? Men som også krever at vi hele tiden er tydelige på vegne av kunsten også. Ja, nei, det er absolutt et arbeid som er krevende og som tar tid og som involverer en innlevelse, ikke jeg? Men jeg har lurt på, hva gjør det med deres innkjøpsstrategi? Ja, ikke sant? Nei, altså vi er jo opptatt av at vi skal både kunne forholde oss til disse forskjellige kontekstene som tid til å ta vare på den fagligheten, og har jo også en kunstkomité som vi samarbeider med når det kommer til innkjøpene våre. Men nei, ikke sant? Det er et kjempeviktig spørsmål å ha med seg hele veien. Fordi vi tenker at selv om vi forholder oss til hvordan det er i et interiør, for eksempel, eller hvordan det ser ut på en arbeidsplass, de menneskene som er der, så trenger ikke det å ha noe å si for altså, kvaliteten på kunsten. Men kan hende vi må ikke sant, nettopp skape de fortellingene, da. Tenke at okay, dette verket skal vi kanskje ikke ha akkurat der, hvor de menneskene kommer til å være hele tiden, eller hvor vi kanskje det er en riktig historie å ta med seg inn i et møterom, eller, altså, dette er jo sånn vi må jobbe og tenke hele tiden, og måtte trekke med oss kundene våre i. Ha den samtalen gående hele tiden, i stedet for å komme sånn, her er kunsten, vi har bestemt at det skal være sånn hos dere. No, liksom discussions, på en måte. Men nei, det å hele tiden ha fokus på den faglige kvaliteten er kjempeviktig. Mm-hmm. Jeg synes det er så viktig i det dere gjør, at dere treffer jo så mange ulike mennesker med kunsten, og de som da kanskje vanligvis også ikke oppsøker gallerier. Mm. Så er det jo kjempeviktig for den jobben dere gjør. Da må du kanskje begynne helt på scratch, da, for å bruke det uttrykket. Altså, sånn, hva er, liksom, jobbe med enklere uttrykk, kanskje, eller altså, ja, ha litt forståelse for at vi legger den listen litt lavt å begynne med, og så kan vi bygge det hele litt. Jeg var litt nysgjerrig, Kjetil, for du er jo også en, gjennom det at du er skriver, og både som forfatter, men også som en kunstkritikk, så er jo du også med på å skape dette rommet for samtale da, og mening.
Hva tenker du rundt det? Hvordan opplever du det at du også på en måte med på å forme en samtale i offentligheten da? Hvordan jeg opplever at jeg er med på å forme, det er veldig hyggelig å være med på det. Men, nei, altså jeg tenker jo at det er veldig viktig det du er inne på da, det er med fortellinger, fordi igjen, hvis man skal ha liksom full perspektiv på det, så vil jo alle disse andre utfordringene og sånne ting avspeile egentlig en veldig grunnleggende ting da, og det er jo verdibegrepet, altså hva slags verdi er det man har, eller altså hvilken verdi er det folk oppfatter at kunst har, rett og slett i et samfunn. Og det spørsmålet henger jo sammen med hvilke fortellinger om kunst er det man tror på, ikke sant? Og der tenker jeg at mitt ansvar og andre i min intusjon, kuratorer, skribenter, museer og så videre, vi har et ansvar for å fortelle historier som framfører verdier folk kan relatere seg til og tro på, rett og slett da. Og da tenker jeg jo at man gir seg, som i hvert fall jeg har vært veldig opptatt av det da, at hvis man skal ha fortellinger om kunst som folk tror på, som ikke tilhører kunstfeltet også, så må man jo ha fortellinger som handler om eksistensielle ting, ikke sant? Hva er det å være menneske? Liv, død, kjærlighet, morskap. Sånne ting da, som alle mennesker, uansett om de er interessert i kunst eller ikke, forholder seg til, og er interessert i å støte på problemer i forbindelse med enten de vil eller ei. Kunsten for min del er jo en enorm ressurs når det gjelder hele spektret av disse eksistensielle problemstillingene, så det er jo det jeg i hvert fall lyster mer og mer gjør da, prøve å fortelle historier som på en måte handler om sånne type eksistensielle problemstillinger som det er litt som det går an å koble seg på, forstå kunst gjennom. Men det mener jeg ikke at man skal droppe alle mulige sånne kunstspesifikke diskurser og doktorgradsavhandlinger om det ene eller andre, men jeg synes det hadde vært veldig fint da, å ha hatt en offentlighet hvor kunsten, hvor flere hadde et substansielt verdibegrep. Og det kan man få gjennom en sånn type fortelling om eksistensielle problemstillinger og så videre. Og da tenker jeg at da kan man kanskje også skifte fokuset litt fra kunst som bare noe som er til pynt, til kunst som kanskje er et slags erkjennelsesredskap i noen stillinger. Og da kommer du liksom tettere på hva kunst egentlig handler om, også i mer sånn faglig forstand. Det er en sånn angst i kunstfeltet for å liksom gå sånn rett inn i disse fellesmenneskelige og eksistensielle problemstillingene, som jeg tror virkelig ødelegger for kunsten generelt da. Det er frykt og banalitet og alle disse tingene som jeg har snakket om i forskjellige sammenhenger, men man trenger ikke være så veldig redd for det. Det er jo det som alle mennesker er opptatt av, er også det som betyr noe i kunsten, tenker jeg da. Så det tenker jeg er et godt utgangspunkt for en mer overordnet verdidebatt og fortellinger om kunst og kunstens verdi som flere tror på. Ja. Ja, vi kan jo se at det er litt den samme berøringsangsten når vi møter våre bedrifter, fordi det er et eller annet med at kunsten blir veldig lett underordnet dekor, en del andre bedriftene viktige visuelle koder, ikke sant? Og da fjerner vi oss umiddelbart fra den essensen som ligger i kunstverkene. Og det er jo litt der vi forsøker å komme inn og bryte opp litt, også se om det er kanskje en verdi at den kunsten skal stå litt på siden av det, og synes som noe annet, og bli den inngangen til, som du sier, den erkjennelsen omkring det å være menneske, og at det også er noe som angår oss aldri, avhengig av hvor du er hen, og hva slags bedrift vi snakker om, og at det ligger en styrke i det. Så når bedriftene smykker seg med at de er fremoverlent og nysgjerrig og åpne, så tenker jeg at det kan man vise i mye større grad ved å la den kunsten få lov å være litt sterk og tydelig, og ikke gjennom at den skal innordne seg brosjyremateriell og andre, altså sånne, som blir veldig flat da. Bare et spørsmål til deg, eller dere da, hvor stor grad er det på en måte, forteller dere kundene om kunsten og liksom deres kuraterte fortellinger? Hvor mye forteller dere om det? Altså, er det sånn at dere kommer og holder foredrag, eller om det, liksom, ja. Hvordan funker det der? Det er liksom, det funker, det er en del av det, den kontrakten, den avtalen, det medlemskapet som man tegner, at vi kommer og
holder en sånn kort omvisning eller lengre foredrag om kunsten og forsøker å kontekstualisere. Vi får jo tilbake med at det er veldig viktig, og så ser vi også at det er en tendens til at det er mindre interesse for det, eller kanskje tid, det der med å fordype seg. Vi er jo litt bekymret for det også, altså at resten bedre at folk blir litt provosert av kunsten, enn at den på en måte blir irrelevant, at vi ikke har tid til å gå inn i den, eller tenke på den, eller la oss engasjere av den. Og der har vi også, ikke sant, der har vi jo litt en utfordring, at vi må få lov å komme innenfor, og så må vi få lov å snakke om det, og vi må på en måte få lov å trekke de forbindelsene og åpne de dørene. Så det er der vi tenker at vi kan gjøre en forskjell, ikke sant? Hvordan opplever du det, Marie? Du har jo, altså det med, du har hatt utstillinger, store utstillinger, og hvordan, i dialog med de som opplever verkene dine, hvordan merker du at de reagerer på det du lager? Jeg er en av de som, jeg ønsker jo berøre. Altså, når jeg på en måte slipper arbeidene mine, så ønsker jeg at det da forhåpentligvis handler om de som ser det, da. Og at ikke det da, for jeg jobber jo også mye med selvportrett, så da, når jeg på en måte slipper det, så handler det ikke så mye om meg og mine erfaringer lenger. Og, nei, jeg opplever, jeg synes jo alltid det er veldig interessant når man er på utstillingen og faktisk ser reaksjonen som kommer, og jeg har fått en utstilling nå, jeg gjør et prosjekt for autograverte mennesker som sover, og da fikk jeg på en og samme utstilling, så kom det en person bort til meg og hadde sett et verk da, og sa at at de fikk et veldig godt barndomsminne når de så det bildet, og så kom det en annen person bort til meg like etter på, som måtte forlate utstillingen fordi det hadde satt i gang noen vonde minner da, altså minner om sorg. Så det er på en måte, nå opplever jo da kan du si at ett og samme bilde snakker til følelser på et helt følelsespekter da, men så jeg opplever egentlig ofte at at de samme verkene setter i gang altså at man ser at menneskenes egne erfaringer er det som har noe å si da når de leser verkene. Og det er blant annet et annet verk som dere har, også fra Minna et Milk, fra den serien, hvor det er et par, eller meg og min mann, altså et selvfølgelig, hvor jeg på en måte klatrer på mannen min, og han har en sort dress som ligger i det mørke, i på en måte landskapet, så man ser på en måte bare kvinnen da, som da sitter med det da over hans skuldre. Og det er en sånn type bilde som noen ser på det som veldig som en lek, altså som at det er et par som leker, mens noen tenker sånn, oi, her er det en mann som bortfører en kvinne. Så det er veldig sånn dramatisk, jeg ser på det som veldig dramatisk da, mens en annen samtale var, jeg var noen som tenkte at, for det er også en sånn en sko som har falt av, en sølvsko, så er det sånn askepott-aktig, hvor det var noen som tolket det som at at man har mistet seksualiteten eller gjenfunnet den, for det er også et ganske sånn, det er en det er et seksuelt lag i bildet også, så jeg vil egentlig si at jeg synes det er veldig spennende da, når jeg på ett verk kan få så mye ulike tilbakemeldinger, og det var det samme også, jeg hadde en utstilling i Latvia, hvor jeg da, når jeg da sto og hørte på talen, åpningstalen til altså det handlet om krigstraumer, den utstillingen. Og når da jeg satt stod og hørte på direktøren som holdt en tale, og kunne relatere seg til sine besteforeldres hjem, det hjemme som da ble tatt under krigen, eller det hjemme som faktisk de nå hadde igjen, så tenker jeg at ok, en serie som jeg kan gjøre, altså dette er erfaringer fra min, jeg har jo laget en serie utenfor erfaringer fra min familie da, men når jeg da ser at de er like relevante i Latvia, så gir det veldig mye mening det jeg gjør da, for meg. Det er på en måte, ja. Det er liksom, ja. Men tror du, er vi mer på en måte, blir vi lettere krenket i 2020 enn vi ble for 10 år siden, eller 20 eller 30 år siden? Vi har i hvert fall flere ord for krenkelsen, og
mer oppmerksom på hva som kan nærkrenke, liksom. Så ja, egentlig, altså. Men det er et sånn snodig sammensatt felt der. Jeg, bare for å ta et eksempel, jeg, eller sånn generelt, så synes jeg det er så tricky det der med at man, at folk er redde for å si feil eller gjøre feil og sånn, fordi på den andre siden så er det også noen som er nærmest ute etter å ta deg, ikke sant? Egentlig litt, da. Det oppstår en sånn type giftig kultur som jeg synes er veldig lite generøs. Det er liksom, hvis noen tror feil, så tenker jeg at man i utgangspunktet burde regne med at de så sikkert var dumt ment, da, for å si det veldig teit. Men, ikke sant? Altså, åpne opp for en form for tredje rom, en form for forståelsens rom, hvor begge egentlig kan lære noe. Et eksempel, Lars Elton, min kollega, skrev en tekst som ikke var blant hans beste, og som var ganske sånn klønet og formulert. Den ble da... Han ble veldig arrestert, da. For dette var rasisme, og det var ikke en måte på. Han ble jo selvfølgelig helt knekt av det. Og så ble teksten trukket og sånn. Jeg skal ikke gå langt inn i det, men jeg tenker at en litt sånn klønet og formulert tekst trenger ikke nødvendigvis være rasistisk, ikke sant? Altså... Hvorfor går det ikke an å være litt generøs da, prøve å komme hverandre i møte på en eller annen måte? Denne ønske om å ta den andre, eller frykten for å ikke si det rette, eller sånne ting som det, er jo fullstendig låst i hverandre, de to. Ikke sant? Så hvis man kunne ha en litt mer generøs kultur, hvor man hadde litt mer slingringsmonn da, for den andres feil, så tror jeg man hadde kommet litt lenger. Ja, men altså, jeg synes det er ganske ille nå, så det må jeg bare si. Jeg satt på Kio og snakket om Vanessa Beecroft, og det verket som jeg skrev en artikkel om i Klassekampen da. Og det, da var det ikke mange som var på min side, for å si det sånn. Da følte jeg meg rimelig bombardert der jeg satt. Det gikk greit, altså, men det var liksom ikke noe... Jeg følte jeg hadde liksom ingen allianspartnere, jeg var liksom alle var ute etter. Arrestere meg da, ikke sant? Det er sikkert at jeg hadde rett nødvendigvis. Og det sa jeg også, at jeg er ikke interessert i engang å ha fullstendig rett, men jeg er interessert i å åpne samtalen utifra det stedet hvor jeg er. Hvis jeg tenker feil, bruker noen feil ord, helt greit, la oss snakke om det. Men det var det ingen som ville snakke om, de var mer opptatt av å arrestere meg da. Vanskelig det der, altså. Det var veldig, skrev veldig nyansert fin tekst, synes jeg, om det, om det er rett kant, ja. Det var klassekampen. Ja, ja. Men det var sånn på en måte, og det er det det handlet om, å prøve å se litt nyansene i det. Ja. Og prøve å høre på hverandre. Som jeg synes, ja, jeg synes det var nyansert. Det, ja, det var flere som synes det, altså. Ikke akkurat det. Nei, ja. Men det var et forsøk på å bygge en slags bro, da, mellom de forskjellige polene. Ja, og se det i sammenheng, da. Ja. Som synes kom godt frem i den saken. Men det er jo, jeg tenker litt, Ingrid, i forhold til også, i og med at her er det noen verk fra, altså de til Dan Young bak der, er jo tatt på slutten av 60-tallet, og så er det verk opp i dag, hvor de har blitt på en måte sett og tolket på forskjellige måter opp gjennom tiden. Så jeg vet ikke om du kan bare si noe om det, og så også litt det der med den, jeg tror du brukte det ordet i går, du brukte ordet generøsitet, og dere bruker da liksom ordet kjærlighet da, til kunsten, eller til verkene. Jo, absolutt, og dette her er jo en små kjærlighetsbarn som er trukket ut av arkiv og sant, vekk fra lagre og nedstøvende kroker og liksom forsøkt å løfte frem som de høydepunktene fra samlingen som de er. Og det er jo som du sier, det er verk som har fått lov å vandre rundt omkring fra sted til sted, i hvert fall i noen år, og det har jo vært epoker hvor flere av disse har vært akseptert også, ikke sant? Vi har jo noen fiffighet som Alan Jones inne på kjøkkenet der, disse rippige brystene, som på en måte er helt feil i dag etter MeToo-bølgen, liksom, og det er sikkert litt feil da også, vet jeg. De er jo liksom seksistiske og voldsomme, men på et eller annet tidspunkt så har man jo hatt en slags humor da, og kanskje en liten avstand også til kunsten, klart liksom skille på hva som er hans humor, og hva som foregår her, og hvem vi er, og, ikke sant? Sånn, i en nyttig skille da, man tenker på å ha.
Også, liksom, vi har jo arbeidet av Håkon Leken fra hans Hedda Gabler-serie, og på et tidspunkt så var han veldig engasjert i å fordype seg i litteraturhistorie og kulturhistorie, og, ikke sant? Det der dannelsesprosjektet igjen, da, som sto så sentralt, og som man kanskje var, hadde mer rom for tid til, hva vet jeg. Så er det klart det er jo noen verk her som må ses på som små kuriositeter som kjøpt inn i en sånn, ja, jeg vet ikke, en tanke på at man skal ha, ja, man har gledet seg over noen skulpturer, ikke sant, at det er kjøpt, det er gøy, så har det ikke skjedd så mye med det, men ja, det er nok endret, jeg tenker det har, det er nok en endring som har skjedd gjennom disse årene her i forhold til hvordan vi forholder oss til kunst, altså, og hva vi synes er greit og ikke greit, ikke sant, så det ser jo også godt. Det rommet der, det er smalere og smalere. Men, ja, men jeg må si en ting altså, som, er, som jo er et slags sånn, hva skal jeg si, veldig sånn snodig dissonans da, når det gjelder Avicenna, det er det at altså, hele modernismen og avantgarden som er basert på overskrivelse og gjøre det som ikke er det rette og et avisement og det gjør det riktig, korrekte mening og sjokkere og ikke sant? Altså, hele den der overskridelsesestetikken da, som er så grunnleggende for modernismen og egentlig fortsatt er det i dag, går jo egentlig rett imot alt som har med det politisk korrekt og sånt å gjøre, ikke sant? Det er sånn, vi skal ikke støte noen, bruke alle rette ordene, alle rette bildene, ja vel, men hva blir jeg da på en måte? Altså i hvert fall det som er moderne kunst da, det er jo basert på en sånn form for, om ikke sjokker, sjokk-tankegang, så i hvert fall alternativer til det bestående da, på en måte, og det er sikkert ubehagelig for mange uansett hva det er da. Så det er en sånn snodig situasjon som oppstår. Men kunsten peker jo ofte også fremover. Altså det gir på en måte, den setter liksom en sånn kile inn og rører litt med status quo og peker på noe som skal komme. Og, ja, eller peker på noe som har vært, som er ubehagelig å forholde seg til, ikke sant? Ja, ja. Rasisme, eller, ikke sant? Og vi har jo problemer med å få ut et fantastisk verk som vi har av Frida Orupabo, som nettopp belyser en del spørsmål rundt rase, identitet. Og vi kommer ikke engang til fortolkningen av verket, som på en måte kan hjelpe betrakteren til, til nye innganger, forstå hennes intensjoner, ikke sant? Fordi med en gang man ser da, en hvit naken kvinneskjekkelse og dette mørke kvinneansikt over det, altså, og den kollasjen her, så er det på en måte ok, men vi kan ikke gå inn i det engang, ikke sant? Det er det, ikke sant? Jo, men da er vi der, og egentlig et fantastisk verk, vi kunne liksom si noe vesentlig om den viktige problemstillingen hun formidler gjennom sine prosjekter, og altså, en hvit kunsthistorie i det verket, som det er interessant å lære om, og det mister man jo da, ikke sant? Den muligheten. Mm. Jeg bare lurer på hva dere tenker om en ting. Fordi veldig mange av mine venner er jo kunstnere, forfattere, alle sånne type mennesker. Men mange av dem, de har jo sluttet å lese bøker, for eksempel da. Jeg har ikke det, men det er en, synes jeg, en sånn generell dårligere tålmodighet med å liksom fordype seg ordentlig i ting. Og da lurer jeg litt på, er det en sånn kulturell dreining da, hvor det er blitt enda litt vanskeligere å se på disse tingene som er sånn mørke, vanskelige i livet da, rett og slett? Det er mye lettere å sette på sesong 7 av Game of Thrones enn å reflektere over døden, liksom. Nei, men det er en slags berøringsangst da. Det er jo vanskelig å se på disse tingene ved seg selv og ved livet og sånn, og det er jo det. Da er det lettere å se på Netflix, liksom. Ja, er det sånn at det er vanskelig også å stå i de vonde følelsene også? Kanskje, jeg vet ikke. Jeg tenker vi holder på med sånne distraksjoner hele tiden. Ja, det er veldig mye av det. Man løper fra noe, at det kanskje er noe sånn... Og den her, da. Ja, og den der, men jeg tenker kanskje er det også noe dypt menneskelig, da. At det å slippe på å beholde seg til en sånn... Jo, jo. Føles til hjemme. Jo, det er ikke noe hyggelig, det er ikke noe... Artens overlevelse er sånn, ok, men vi skal fremover i morgen. Litt til fare, jeg vet ikke, men jeg tenker også at det har blitt mer og mer sånn etter hvert, at vi er det der rommet for fordypelse, bare det å sette seg ned med en bok, jeg har gått bibliotek, blad opp, sitte og kjenne på siden, liksom, at vi er jo ikke der. Og vi kunstner skal søke kunst, nå passer trykk inn, og så er det en sånn kjapt og halvfordøyd som kommer ut, liksom. Ja, det så man kanskje veldig godt når samfunnet stengte ned, da. Ja. Vi lever i et samfunn som
alt går så fort. Vi, liksom, tiden vår er fylt opp hele tiden, og plutselig så måtte vi være hjemme. Og vi hadde, altså du så jo, det var jo en helt annen som ble vist på sosiale medier, og plutselig bare ble sånn baking, og mer fysiske prosjekter, og kanskje også, men det, også at folk da fikk tid til å gå litt dypere da, på godt og vondt selvfølgelig i seg selv da. Så det har vel mye med at, jeg vet ikke, jeg tror også Norge er et samfunn som er, det er liksom, produktivitet, effektivitet, det går fort da. Som er ganske annerledes også fra andre land. Og da blir det kanskje at vi holder oss fast på en måte på overflaten da. Så er det noen som har noen spørsmål eller kommentarer her i, ja? Når det gjelder det aller nyeste, altså den nyeste trenden da, med fokus på hva som sårer, så, som jo er helt nytt, fordi det har jo vært status å gjøre opprør, og det skal, og protester, opprør og sjokkerende, det som skal synes, det er det for hvert fall frem de siste 100 år. Og så kommer det til å såre, og det jeg savner er en kollektivt spørsmål hvor det kommer fra. Det savner jeg. Så jeg synes jo at alle trender til enhver tid, det er noen som får en ny tanke, og så slåss den mot den regjerende virkelighet, og så seirer den, og så kommer værharen og tar over og gjør dette til den regjerende virkelighet, og så faller det inn i dekadens, og så dør det til slutt. Liksom. Det er sånn som både store imperier og personlige karrierer, og altså liksom all vekst følger nesten den vekst og død. Så jeg savner nå, hvor kommer dette fra? Det synes jeg er det tabuspørsmålet som vi alle er enige om å ikke stille, og det synes jeg er dumt. Jeg synes det er viktig hvor det kommer fra, det er det ene, og det andre er den der at det var mote i kunsten, i hele mitt voksne liv som kunstner, så har det vært mote å lage protest. Det skulle være, det var en av mine lærere på akademi som sa det skal være kukke bilde. Ja, det har vært den tøffeste han kunne fremdrive. Ikke sant? Og så kan det hende at, og så synes jeg jo, kunst på arbeidsplassen synes jeg har vært en fantastisk idé. Det er jo en idé av nasjonsbyggingstanken på, altså, ja, som var hele 1800-tallet, 1814 og 1905 og annen verdenskrig og fullpakke. Og som vi nå definitivt er forbi på en måte. Og så, altså, det er jo mange grunner til at folk lager den protestbildet. En av dem er at de virkelig mener at den protesten er nødvendig, en annen er at det var det som var formålstjenlig for deres karriereapparat da. Og da kom jo det, altså det har jo Høyre aldri snakket om, liksom værhanens element inn i det. Og da kommer man jo, altså de som er på disse arbeidsplassene, kanskje de ikke har lyst på det. Altså jeg skjønner, det kan være veldig legitimt, synes jeg. Jeg har et eksempel fra Telenor, hvor det sitter en dame og forvalter et stort kunstsamling, og så hadde hun en samling kuser, kvinnelige kjønnsorgan, og så fant hun ut at det var en grunn til at kunstnerne hadde laget disse, og det var en grunn til at det var innkjøpt, og nå skulle hun stille dem. Så det møterommet på Telenor ble da dekorert med kvinnelige kjønnsorgan av kunstnerslag. Og så var det selvfølgelig møte med pakistanere og alle som internasjonalt og viktig, ikke sant? For Norge er jo også til og med stor i Pakistan. Og så kom de inn i dette kusebekledde rommet. Og det var, de hadde ikke forståelse for det. Det ble veldig leit på alle vegne. Og Vestens overgrep ble virkelig... Det ble til Vestens overgrep, og de sa ja. Mm.
si en sånn generell bare respons da, på det, det innspillet der, eller de innspillene der. Jeg tenker at denne identitetspolitikken og sånne ting, og denne krenkelseskulturen og alt det her, og i og for seg er det fokus på ytringsfrihet som jo drar i en annen retning, fordi der er det jo ekstremt viktig å krenke da. Det er liksom unntaket. Krenke muslimer, der skal vi holde ingenting tilbake, liksom. Der skal vi bare gønne på alt vi har. Du så det nå nylig, og så har Charlie Hebdo ble så forbanna fordi ikke Jyllandsposten trykket opp denne Mohammed-tegningen. Det er viktig å krenke der, men ellers, nei, der skal vi være forsiktig. Det er sånn utrolig dobbelt moral. Generelt tror jeg at grunnen til at den kulturen oppstår er fordi vi egentlig ikke har så klare forestillinger om hva som er verdifullt lenger. Vi har egentlig ikke noen sånne klare forestillinger om hva et godt menneskeliv for eksempel er da. Den amerikanske statsviteren Francis Fukuyama skrev en utrolig interessant bok egentlig som handler for så vidt om det, fordi han skriver om en sosial verdi som er solidaritet. Og solidaritet mener han da, det er helt riktig, at det er på en måte noe som har definert venstresidens rettighetskamper og sånt, også oppe på 60-tallet og så videre. I dag handler det ikke om solidaritet lenger, det handler ikke om ideer lenger, det handler om identitetsprosjekter og anerkjennelse. Og krav om anerkjennelse fra den andre. Andre som er sitt på hver sin hevd, og skal liksom få anerkjennelse for sin identitet. Solidariteten ville da i så fall handle om for eksempel å bekjempe fattigdom, ikke sant? Det er sånn, hvordan skal alle få det bedre, sier han Fukuyama, er viktigere enn at alle skal få anerkjennelse for sitt eksakte identitetsprosjekt. Eller i hvert fall bør det, de forskjellige identitetsprosjektene puttes innenfor en større paraply, hvor det er et sosialt prosjekt da, som handler om å justere ulikhet, bekjempe for eksempel at kvinner får dårligere betalt i arbeidsliv fortsatt. Ikke sant? Sånne ting som det da, strukturelle kamper da, for rettferdighet og solidaritet er viktigere, sier han, enn anerkjennelseskamper, når de i seg selv blir definerende. Det er jeg egentlig ganske enig i. Så vi mangler klare begreper om hvilke ideer vi trenger for å leve godt, et god liv egentlig da. Og derfor så blir det også et fravær av verdier når det gjelder kunst og vurdering av kunst. Ja. Det er langt i rad. Men Maria, har du noe kontakt med kunstnere internasjonalt? Og hvordan du ser liksom, hvordan de forholder seg til disse problemstillingene versus hvordan du gjør det i en norsk setting? Jeg tenker jo, i Norge så er vi jo så heldige at vi har ganske mye støtteordninger. Og jeg tenker jo, for å da holde på, altså den altså frie kunstneren skal stå fritt og skape det de ønsker, så er det så viktig at vi har de støtteordningene hvor både galleriene og institusjonene, museene, men også kunstnere da har et eksistensgrunnlag da, fordi på en måte hvis det forsvinner, så er det jo også lettere at hva skal man si, at liksom den selvsensuren kommer på en måte. Og man ser jo at i andre land så er det jo ikke de samme støtteordningene finnes jo ikke. Så jeg tenker at vi er så heldige her da. At vi da står så fritt til å jobbe ganske kompromissløst og bruke mye tid da, på å skape. Mens i veldig mange andre land så må du da ha mange ekstra jobber, eller inngå forskjellige typer kompromisser som vi ikke trenger like mye. Man gjør det også selvfølgelig i Norge, men ikke på samme måte. Så sånn sett så er vi veldig privilegierte. Spørsmål? Jeg lurte på, som snakket om det med det sirkulære, at det er jo egentlig vanskelig hvor mange er skyld, liksom. At man har en identitetspolitikk fordi man trekker inn liksom, de individuelle opplevelsene på grunn av den strukturelle diskrimineringen som skjer, da, på en måte. Men at, jeg skjønner at det er veldig sant at kanskje man blir altså opptatt av de enkelte historiene og av sånn at de enkelte
identitet, men samtidig så det jo mye av det som går på det rent strukturelle også da, eller sånn identitetspolitikk, eller sånn fordi det jo det henger jo veldig sammen på en måte, eller sånn når vi snakker om lønn, forskjellighet for kvinner og menn, eller sånn det jo systematisk diskriminering som et problem, altså det vanskelig å trekke de, eller sånn, skjønner du hva jeg mener? Eller sånn, ja, man kan alt for individualistisk, men det jo liksom, det jo samfunns, et samfunnsforsikt også, det skjønner jeg. Mm. Ja, altså jeg tror jo egentlig at veldig mange undertrykte grupper da, uansett hvem det er, for eksempel vil være godt representert på når det gjelder lav inntekt da, og fattigdom, for eksempel. Hvis man på en eller annen måte kunne samarbeide om å bekjempe fattigdom. Ja, fattigdom og fattigdom. Ja, det gjør du jo oppmatt. Det er vanskelig å, eller sånn, det er ja, det er det. Den verden har fungerer, liksom. Men ja, det er jo sant at det er jo, ja. Jeg synes det er veldig komplisert. Men, det er ganske. Det er også, det er også viktig å snakke om, men hvordan kan man, jeg vet ikke. For jeg vet jo også nå, det er ikke noe man snakker om, det var på avgatt med ingen. Jeg snakker ikke ordentlig om det, og, men jeg synes også det finnes noen grenser hvor man ikke man, det har kanskje ikke å si om hvilken ståsted man er i selv, for det man selv lager, sånn, forskjell fra hun Frida som lager kanskje, og hennes kunst i forhold til kanskje hennes bakgrunn, for hvis noen andre skal ta på seg noen andres historie, eller er det sånn, ja, sånn litt motiver på en måte, et grep som provoserer bare for å provosere, det er kanskje unødvendig. Hvilken person har en sånn hensikt til å skape samtale, liksom, på en måte. Ja. Ja, men jeg tenker jo da at når jeg tenker på solidaritet og sånn, så tenker jeg ikke bare det, på det man føler og snakker om, men jeg tenker egentlig rett og slett på at man skal sikre at folk får samme betalt på samme type jobb, ikke sant? Mm. Og hvis man sier det innenfor kunsten og NBK, ikke sant, norske billedkunstner jeg jobber da, så er jo det en kamp for at folk skal få den samme betalingen. Og det er jo sånn også at det kan hende du får dårlig betalt fordi du har en annen utfordring. Det er krimine, ikke sant? Det er det mange eksempler på. Så jeg tenker at kunstnere og altså hudfarge og sånne ting har noe å si, men samtidig så er det en måte bare det å få dårlig betalt om du er for eksempel kvinne eller er mørk i huden, er noe som kan plasseres bare innenfor og kjempe for at alle får likt betalt, ikke sant? Rett og slett. Altså se på for eksempel hvordan man kan, hvordan man betaler filippinere 35 kroner i timen når de jobber på Hurtigruta, ikke sant, sånne ting som det da. Det er jo ingen etnisk norsk person som ville akseptert det. Men det kan man da gjøre hvis man er fra Filippinene for eksempel. Altså det er sånne ting da. Det er på en måte organisasjoner, arbeidslivsorganisasjoner som arbeider for at folk skal ha like kår, lik tilgang til å stemme, lik tilgang til samme type jobb, lik tilgang til boligmarkedet, lik tilgang til å søke på jobber også, ikke sant? Det er jo sånn at hvis du har en annen hudfarge eller heter Mohammed, så er det vanskelig å få jobb uansett nesten. Det er diskriminering som har med hudfarge, men man kan uansett bare kjempe for en annen for likhet da. I hvert fall. Jeg tenker at nå, vi kan egentlig bare fortsette, men jeg tenker vi skal avslutte likevel. For det er jo, som Kjetil begynte med å si, dette er, altså, det er ekstremt sammensatt. Og kunsten og livet og kunsten henger jo sammen. Og det er mye ambivalense der, det er mye dobbelthet, og jeg håper jo at det er noe som denne utstillingen også lærer oss da. At det å erkjenne rett og slett den dobbeltheten og omvølelsen og omfavne det. Så ønsker dere velkommen til å bli her nå når vi er ferdig, og så snakke med hverandre og komme med flere spørsmål. Og da tror jeg, hvis ikke det er noe som sitter inne med noe, Ingrid, har du noe på hjertet du bare liksom må si som du kan få sagt? Vet du hva, jeg synes det var veldig mange fine refleksjoner og spørsmål å ta med seg videre. Så vi vil bare si tusen takk for at kunst på arbeidsplassen fikk denne muligheten. Takk for meg.
Ja.